Og så hadde vi, skal vi se, 8 jakker. 8 jakker? Mhm. Dere hadde altså 8 jakker til en langhelg I London? Så. Ja, ja. Man vet aldri med været der borte, ikke sant? Ok. Ja, så var det laptopen min. Ja. Og damas laptop. Mhm. Ja, og så var det denne sykkelen. Sykkelen? Ja, det en sånn sammenleggbar. Og alt dette I en koffert? Ja.